Hallå och välkommen tillbaka till Hildur-tastur. Idag ska vi tasta ut Ageless och ha en peiling på hur jag går till. Men jag liker det jag ser så långt. Okej, så... Eller går utifrån att hvis vi bara trycker continue så startar vi. Så jag inte har spalt det för. The Wastelands of Wonders. Okej, Mortal, you cross the gate to into Pandora. Only those that conquered Pandora may retain their gifts. Okay. Typical free gifts. Always comes with a catch. Once you take this path, there will be no turning back. Do you have what it takes? I'll do it. I'll make this gift my own. I'm sick of life passing me by. Okay, det är bra. So be it. You may proceed. Oh my god. Oh, okay. Okay, så vi skjuter sånn. Greit. Okay. You can hop. Oh, you can hop høyt da. Kan vi liksom loot like hans? Nei. Okay, greit. Vann eller fi? Jeg tror det er et save point, for å være helt ærlig. Oh, use then to age any plant or animal. To de-age. Oh, no shit. Oh! Jeg tror jeg må stå på den først. Wee! Okay. Kult. Reads. Ja, takk. We living stones guards the ruins of Pandora. Okay. Her spørsmålet. Hvis jeg da liksom blir angrepet av en stor katt, kan jeg liksom gjøre det til en mindre katt? Hvem vet? Okay, går det her an? Ohi! I can wall jump. Det er greit å veste. Flamma? Tipper jeg, kanskje? Jeg trykker på feil. Sånn. Ok, det er for meg. nei. Jeg skulle jo... Jeg så ikke det. Jeg tenkte det der var noe jeg kunne stå på, av en eller annen dum grunn. Å, feil knapp, sånn. Ui! Ok, nå må jeg wall jump. Ui! Ok, dette var en kul mekanikk. Åh! Kan jeg gjøre den stor? Og er det der planta, eller? Hva det er for noe, egentlig? Kan jeg gjøre den større? Nei. Oh my god, ok, det var... Oi! Jeg kunne ri på han. Ok, takk. the rhinoceri are the only creatures in old Pandora. Okay. The ancients kept them as treasured pets. Vel, de er veldig søte. Skal vi gjøre en liten igjen. Sånn. Der. Så søt. Ok, her er den store og skummelen igjen. Ok, jeg tror jeg ser hva vi må gjøre. Oi. Vi må dø, selvfølgelig. Jeg var litt treg, ok.
han var rask som fy. Ok, alle funket. Han var fryktelig rask. Oh. Kan jeg liksom ødelegge den? Nei. Oh my god. Nja. Hvordan skal vi få han til å ødelegge det her? Det liksom... Det som spørsmålet. Vi har ikke noen sånne stomp-mekanikk. Har du det? Oi. Jeg skal bare teste, ok? For ingen av pilene mine funker på det her. Og den her er jo bare supersøt. Du kan ikke liksom grev det nedover eller noe sånt. Åh, se på den! Jeg legger et støkk. Jeg vet ikke helt hva jeg skal gjøre. Og det er noe. Vi skvisha selvfølgelig, fordi at jeg er for treg. For alt han gjør er liksom å slå i siden. Og hvis jeg liksom setter meg ned, så tar ikke han noe... Kan jeg gjøre han enda større? Jeg tror ikke det. Ok! Det kunne jeg! Smart, Hilde! Ok, nå er jeg litt redd for å gå ned til henne da. Han er gammel! Ok, vi gjør han søt. Ok, så her... Vi må få han ned. Thank you. Vi gjør han søt igjen. Å nei, vi må gjøre... Ja. Ok, jeg skal jo ta han rett til Louis. Sånn. Og vi gjør han søt før vi går videre. Åh, hei. Ja! Takk, takk. Åh, en nødt hull. Ok, greit. Åh, vi glemte å gjøre han søt! Å nei, han er borte igjen. Ok, greit. Da får han bare være sånn som han var. Ok, så her... Ja, kom og ta meg. Kom da. Hoppidoppidopp. Jeg tror hvis jeg skyter han med enda en sånn aging-ting, så blir han å dø. Tok jeg feil nå? Jeg skulle egentlig gjøre han ung og søt igjen. Åh! Det var ikke meningen. Oh, noe å lese. The ancients were true masters of the gifts. If you survive Pandora, you are worthy of one too. Ok. Hello. Ok, la oss ikke gjøre den gammel, men ung denne gangen. Sånn. Hallo? Oh, hei! Hei, vi!
glad to see you again. Hey, Kiara, did you get your gift? Yep, though I'm not sure if it's what I wanted. Have you tried using it on yourself? No? How? Watch this. Whoa, that's amazing. Wait, what gift is that anyway? Huh? Well, maybe I'll tell you someday. I'm heading home to my village in Remnant. Come and visit us once you're out. Huh. That'd be nice. Guess I got to get out of here first. But how do I cross this gap? Use shift to become... Okay, I'm gonna see what I do with myself. Okay, great. Touch a living creature with ageless to absorb. How vanskelig å si. It's life energy. Okay, so let's touch it in here. Oh, okay, so I can liksom... Okay, great. Vel, jeg får jo ikke så veldig langt, da. En press. Er det der mellomromsknappen? For det funker i alle fall ikke. Ja, ok. Traff jeg den? Ok, jeg skal prøve å sikte litt. Mer sånn, da. Kan jeg gjøre den her, må jeg tenke, lengre? Nei, ok, det var yngre. Nope. For touch, vi er jo borte i en, vi står jo på en. Det er dead. Jeg liksom ikke helt skjønner da. Kanskje jeg bare var dårlig å sikt? Hvem vet? Ærlig talt. Oi. Ok, så hvis jeg blir ageless nå, og så bare... Oi. Jeg fikk til det i alle fall. Oi, ups. Det var ikke det jeg prøvde på. Å nei! Ok, nesten. Ok, vi må klare den her før vi gir oss. For hvis jeg sikter der, og så hopper... Nei, jeg når ikke helt fram. Hva er det jeg gjør feil? Ah. Ok, det var ikke bra. Hem. Oi. Unnskyld dere som må se på det her. Se, der nådde jeg ikke helt fram. Er det for at jeg ikke holder inn skift, eller er det for at jeg holder inn skift? Hvem vet. Ok, skal jeg prøve å holde inn skift? Da stopper det opp. Ok. Prøv å slippe skift når jeg hopper. Litt bedre, tror jeg. Spørsmålstegn. No. Ok. Nesten så jeg gir opp. Kan jeg sikte litt opp dit og så dunk? Det funker ikke. Dere setter sikkert og bare kauker til meg nå og bare, ja, Hilde! Må gjøre det sånn og sånn og sikt der og der. Oi! Ok, jeg fikk det faktisk til. Akkurat når jeg sa til redigereren at han må kutte ut en bit. Fordi at jeg kommer til å bale med det her.
Det beviser bare at hvis du ikke har tro på deg selv, så funker ting, tydeligvis. Men ja, jeg har testet ut det spillet her litt. Jeg vil si, jeg liker konseptet med å liksom age og de-age ting. Hva det blir på norsk? Gjør ting gammelt og gjør ting ungt. Jeg likte veldig godt søte skapningene. Og jeg har litt dårlig samvittighet for at jeg drepte en av dem. Snufs. Men ja. Takk for at du så på. Fortell meg hva du syns om det her spillet. Og kommenter i kommentarfeltet at oransje er den ondeste fargen. Ja, hvorfor ikke? Så takk for at du så på. Ha det bra!